last word ever spoken be? Why? Will the last word ever spoken be? Why? Drubbing, Pudlant, Gordon, Dagen, Drubbing, Ordred, Thumbly, Builder, Imagen. Wood, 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 Bord, bord, er ting alltid bedre enn man tror. Bord, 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 er alle en forskjellig mord. Bord, bord, kan noen fly. Bord, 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 er noen hodin sy. Fod, fod, er vi akkurat til denne by. Wow. Yeah. Robin, har du kort om dagen? Robin, har du samme fuller i magen? Hvorfor tar jeg meg selv i å tenke på den kunne hele døgnet hver kveld? Hvorfor er den min stil? Hvorfor angående henne er det ingen tvil? Will the last word spoken be?